Digitalisering er både hverdagen og fremtiden for norske virksomheter. Men når stadig flere produkter, tjenester og prosesser blir digitale, øker risikoen for at uvedkommende kommer seg inn i systemene, eller stenger eierne ute. Det er ofte lite som skal til. En infisert webside, en e-post med en tvilsom lenke, eller en ubeskyttet mobil eller PC som blir angrepet av skadelig programvare. Med sikkerhet i tre lag beskytter Telenor brukernes PC-er og mobiler, innbokser og nettlesere når de angripes. Organisert i en lagvis struktur stopper løsningene trusler, selv om de klarer å trenge gjennom en del av forsvaret. Sikre endepunkter beskytter alle enheter som de ansatte bruker mot blant annet virus og skadelig programvare. Sikker e-post setter meldinger med spam, malware eller mistenkelige lenker i karantene. Sikker nettsurfing er førstelinjeforsvaret som hindrer de ansatte i å havne på farlige websider eller å bli offer for phishing. Og fordi kontoret ikke lenger er et sted, men det stedet der du velger å jobbe, sørger vi for at du er like trygg hjemme som på en kafé og når du er ute og reiser. Vi vet at trusselbildet endrer seg hele tiden. Derfor gjør løsningen det også. Verktøyene henger sammen, lagene snakker med hverandre og oppdateres når nye trusler oppstår. For truslene er grenseløse, selv om virksomhetene er lokale. Derfor samarbeider Telenor med globale partnere og overvåker store deler av nettrafikken her hjemme i Norge. Vi griper inn når noe skjer, varsler og gir råd, slik at du kan møte dagens og morgendagens utfordringer, mens Telenor tar seg av sikkerheten.